in every place, man, you look so divine. Man, the magic of how one of a kind. Jeg tror jeg dør på meg. Så mye å gjøre, og så lite tid. Nå har jeg jo som sagt, jeg har vasket her og sånn, men jeg skulle egentlig ha sittet med de forbanna glosen. Nå har jeg bare sittet og slasket en hel time, og jeg har en time til jeg skal på jobb, så egentlig så hadde jeg vært ferdig med det her jeg snart. Men nei da, utsetter og utsetter og utsetter. Boring. Så det. Tungen er en slåss, gammel. Slik det blir. Nå har jeg jo ikke gjort. Hatt vært på ordentlig skole på over et år. Og så skal jeg plutselig begynne på at med det her og nypugg og alt sånt. Det er veldig uvant, det synes jeg. Uvant, uvant, uvant. Så det her blir så forferdelig kjedelig blogger hver gang, for det er sånn at jeg sitter og ramster på hva jeg har gjort, og så blæh. Så